Mange har I denne debatten pekt på den store uroen og de store sosiale utfordringene som vi ser rundt oss I Europa og I andre land I verden som en konsekvens av den internasjonale økonomiske krisen. Det mange unge opplever at de ikke kan gjøre det generasjonene det før de etter annen verdenskrig har gjort, nemlig å arve en verden som litt bedre enn den verden deres egne foreldre fikk. Fordi det har vært gjort politiske feilgrep, fordi man har brukt penger man ikke hadde, fordi man ikke har sørget for en god og ansvarlig langsiktig økonomisk politikk I mange av disse landene. Og noen steder fordi man opplever en betydelig omstilling på grunn av skifte I konkurransen, for eksempel fra mange av de landene I Asia som har meldt seg inn I verdensøkonomien de siste 20 årene. Denne forsamlingen I en veldig heldig situasjon, men også I en veldig ansvarlig situasjon. I Norge I dag så har vi en økonomisk situasjon som den beste vi noen gang har hatt I Norge. Vi har den beste velferden vi noen gang har hatt. Vi har høy sysselsetting. Vi har et godt utgangspunkt. Vi har også et stort ansvar. For det ansvaret som hviler på oss, som tapper en ikke-fornybar ressurs som delaktig I å finansiere vårt velferdssamfunn I dag, det å sikre at de tingene og de grepene vi gjør I dag langsiktige og bidrar til at de generasjonene som kommer etter oss arver en verden som bedre enn den vi mottok. Det grunnen til at Høyre har vært opptatt av å ikke bare snakke om glansbildet I norsk økonomi, men også utfordringene I basisdeler I norsk økonomi I denne debatten og I forbindelse med budsjettet. For det vi vet en ting står klart, nemlig skal vi skape trygghet for velferden for det norske samfunnet I årene fremover, ja, så det enten et spørsmål om å være med på race to the bottom, altså kutt, endringer, lavere lønnsnivå, eller det å si det Høyre har sagt, vi skal skape tryggheten gjennom å satse på kunnskap og konkurransekraft. Men det første det starter med å innrømme at vi har et konkurransekraftsutfordring på lang sikt, og det vil altså ikke regjeringen. Jeg synes det har vært påtagelig, særlig fra de parlamentariske representantene her, fra Arbeiderpartiet, mangelen på vilje til å se at utfordringene som ligger I basisøkonomien der. Produktivitetsutviklingen, hvor fall på den internasjonale rankingen når det gjelder innovasjon, nyskaping, ja, konkurransekraftbiten. Ja, det faktisk sånn at her viser det at vi ikke på vei til å skape trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft. Tvert imot så bidrar vi til å øke sannsynligheten for at denne generasjonen ikke leverer en bedre generasjon eller bedre samfunn til neste generasjon. Vi nødt til systematisk nå å jobbe med de tingene som bidrar til at vi på lang sikt får bedre konkurransekraft. Det det vi har forsøkt å gjøre I de vridningene vi gjør I statsbudsjettet. Da vi nødt til å ta fatt på de områdene hvor vi har særnorsk kostnadsnivå, særnorske skatteutgifter. Formuesskatten en sånn skatteutgift som særnorsk for norske bedrifter, som gjør at norsk eierskap, det private, nære, tilstedeværende eierskapet, som jeg mener en del av den norske modellen for hvorfor vi har så gode beslutninger I vårt arbeidsliv, jo den svekkes gjennom det oppleggene regjeringen har ført år etter år. Vi nødt til å ha et annet fokus på utdanning. Yrkesfagene våre trenger et løft, for det vårt største ansvar kanskje å levere kompetent arbeidskraft til arbeidslivet, sørge for at vi både har nok ingeniører, nok fagarbeidere, høy nok kompetanse I årene fremover. Derfor ikke vårt viktigste svar fra Høyre spørsmålet om skattelettelse. Vårt viktigste svar kunnskap. Men da må vi gjøre tingene systematisk for å få det til. Det gjør ikke regjeringen. Og derfor vi nødt til å fortsette det arbeidet som gjør at arbeidslinjen holdes I hevd. Vi må se på de områdene hvor folk ramler ut av arbeidslivet, det som bidrar til fattigdomsproblemene. Derfor foreslår vi endringer I overgangsstønaden nå, for at flere barn skal oppleve at deres mødre faktisk kommer inn I arbeid, klarer seg selv, og ikke passiviseres på overgangsstønad. Og derfor så vi opptatt av at velferden skal virke. Det fullt mulig å få et helsevesen som gir bedre behandling, som ikke bare gir blålysoverlevelsen, men også som gir et levverdig liv etterpå. Derfor skal vi bruke mer på rehabilitering, mer på brystrekonstruksjon etter kreft, mer på de tingene som sørger for at livet også blir godt å leve. Da vil flere delta I arbeidslivet,
Det blir replikkordskifte begrenset til 6 replikker, og nå sekretæren ikke til stede, men jeg antar at første replikant representanten Helga Pedersen. Helga Pedersen, vær så god. Av innlegget til Erna Solberg så kunne man jo få inntrykk av at det velferden som de store satsingene i Høyre sitt alternative budsjett. Det det ikke. Det skattekutt som den største satsingen til Høyre i størrelsesorden 10 milliarder kroner. Det vi ser ute i Europa nå, det en rekke underfinansierte stater. Og vi ser at når krisen et faktum, så det store huller i det sosiale sikkerhetsnettet. Mange steder det ikke eksisterende. Velferden bygges ned, og landene har minimalt med muligheter til å investere i kunnskap og forskning, sånn som vi gjør i Norge. Og det mange politikere nå som angrer på at man ikke stilte seg bedre i de gode tidene. At man kuttet i skatter da det gikk godt. Nå ser mange seg nødt til å avlyse skatteløfter, eller til og med øke skattene i en tid da krisen et faktum, og folk går ut i gatene og demonstrerer mot at de må ta sin del av regningen. Mitt spørsmål hva har representanten Solberg lært av det som skjer ute i Europa nå? Erna Solberg, vær så god. Jeg har lært at det veldig lurt å ha et godt skattesystem. Det veldig lurt å ha et skattesystem som gjør at folk betaler skatten sin. Og mange av de landene det snakk om som største krisene nå, har et skattesystem hvor de nominelle satsene høye, hvor skatten i teorien skal gi mye inntekter, men hvor i realiteten den svarte økonomien har overtatt fordi de ikke har et system. Vi ikke i den situasjonen. Men jeg har lært noe av å jobbe med skatt på Stortinget. Av å ha sittet i finanskomiteen og etter hvert ha hatt over 20 år her. Jeg har lært noe av skattereformen vi gjorde i 92, hvor Høyre og Arbeiderpartiet var enige om å senke skatten for å bidra til å stimulere norsk økonomi mer. Vi laget en skattereform som senket skattenivået i Norge og bidro til å stimulere norsk økonomi. Men vi satt i Bondevik II-regjeringen, så senket vi skatten. Vi bidro til å stimulere norsk økonomi. Ja, vi stimulerte den så godt at Arbeiderpartiet har gjort skattenivået av 2004 til en hellighet. Et skattenivå som de faktisk var imot i utgangspunktet, som inneholdt skattelettelser som den andre regjeringen hadde lagt inn, og som altså var 20 milliarder lavere enn det som lå i 2001. Jeg lærer mye. Spørsmålet lærer Arbeiderpartiet mye? Neste replikant representanten Bård Vegar Solhjell. Ønsker Helga Pedersen en replikk til? Det skal Helga Pedersen få. Pedersen, vær så god. Takk, president. Jeg mener at den åpenbare lærdommen av det som skjer ute i Europa, det at velferd og stater trengs å finansieres. Og derfor skal man ikke kutte i skattegrunnlaget i gode tider, for man trenger inntektene når de dårlige tidene kommer, og folk trenger et fellesskap å lene seg på. Det har heller ikke vist effekt i forhold til å skape vekst og nye arbeidsplasser, langt mindre bygge ut velferden. Mitt oppfølgingsspørsmål det handler om moderate lønnsoppgjør, som også representanten Solberg har vært inne på. Skal vi lykkes med det, så kreves det et godt trepartssamarbeid. Og mitt spørsmål hvilket signal mener Høyre det til alle de fagforeningsorganiserte når Høyre vil gi flere titalls tusen kroner i skattelette til dem som sitter med de største formuene i dette landet, mens de vil halvere fagforeningsfradraget? Mener Solberg at det et godt bidrag til å få på plass moderate lønnsoppgjør? Det var mange spørsmål. La meg begynne med spørsmålet om skattelette. Vel, det sånn at finansminister Sigbjørn Johnsen i sitt innlegg tidligere påpekte 92-reformen med skattelettelsene som viktig for at vi hadde fått økt produktivitet og bedre økonomi. Altså det sånn at Arbeiderpartiet for skattelettelser når de for de, da funker de. Når de ikke får de, så tror de ikke at de funker. Dette bare ord. Det har ingenting med økonomi å gjøre. Og i sannheten at mer skattelettelser på de målrettede områdene vi har i dag, vil bidra til en bedre fungerende økonomi i Norge. Flere med lav inntekt vil
får en lavere terskel for å gå ut i arbeid. Og når vi tar skattelettelse på formuesskatten, så registrerer jeg at jeg tror det hadde gått godt, jeg. For jeg har hørt Roar Flåthen si at nå må vi gjøre noe med formuesskatten. Det er en bekymring i forhold til arbeidsplasser om formuesskatten. Så jeg tror at hvis vi hadde gjort noe med formuesskatten, så skulle jeg fint ha klart å sørge for at det ble et godt kompromiss, også med fagbevegelsen. For fagbevegelsen er begynt å skjønne at formuesskatten er en belastning på norskeide arbeidsplasser. Da neste replikant representanten Bård Vegar Solhjell. Solhjell, vær så god. Ja, jeg merker meg at representanten Solberg alltid unnlater å nevne at Flåthen samtidig sier at han vil ta det igjen på eiendomsskatten. Noe Høyre, så vidt jeg har sjekket, ikke har gått inn for. Men jeg vil lese fra en tale som Erna Solberg holdt på Zero-konferansen tidligere i uka, og sitere fra utskriften der. Jeg siterer: «Vi står fast, og det har jeg lyst til å understreke, på klimaforliket. Vi mener at det er viktig å få til tiltakene.» Og videre: «En viktig del av det vi skal gjøre fremover, det er blant annet å bestemme hvilke sektorer som skal bære mest. I utgangspunktet mener vi at de sektorene som er i kvotesystemet, de skal fortsatt være hovedsakelig styrt gjennom kvotesystemet. Men det gir oss en betydelig større utfordring på å ta mer av tiltakene i de ikke-kvotedelene av norsk økonomi. Det dreier seg blant annet om transportsektoren.» Den betydelig større utfordringen den er formidabel, og mitt spørsmål er: hvilke tiltak som er langt mer omfattende går Høyre inn for i sitt budsjett eller i sine videre planer for å oppfylle klimaforliket? Erna Solberg, vær så god. Når det gjelder klimaforliket, så venter vi nå i spenning på å få oppfølgingen. 4,5 år etter at statsministeren sa på landsmøtet til Arbeiderpartiet nå er tiden for ord ferdig, nå er det behov for handling, så har vi enda ikke fått oppfølgingen gjennom den stortingsmeldingen som regjeringen skal komme med. Når vårt utgangspunkt er at hovedsakelig, og jeg mener om jeg sa hovedsakelig, jeg sa ikke alt, skal skje innenfor det kvotepliktige, så er det fordi at det du ikke tok med i referatet, det er ikke et formål for oss å bare flytte utslippene. Formålet er at utslippene skal gå ned. Og hvis resultatet er at vi nedlegger arbeidsplasser i Norge og flytter utslippene andre steder, ja, da har ikke miljøet vunnet noe. Og da er vi nødt til å bestrebe oss på at vi finner det på andre områder. Det viktigste tiltaket vi gjør, det er det vi har foreslått før om et stort klimateknologifond. Klimateknologi må være en helt annen satsingsområde i årene fremover. Det gir både næringsvirksomhet og det gir muligheten til å løse flere av utfordringene. Så skal vi komme tilbake igjen til alle detaljspørsmålene når regjeringen har lagt et beslutningsgrunnlag på bordet. Bård Vegar Solhjell. Jeg har spurt representanten Solberg om det her før, og hun svarer alltid at Høyre venter som hovedsvaret. Mens regjeringen gjennomfører omfattende klimatiltak i Norge og internasjonalt, så er Høyres politikk tydeligvis å vente på klimameldingen. Men bare for å gi litt et innblikk i alvoret i hvor vanskelig det er. Sektorer som er kvotebelagt i Norge, altså petroleum, mye av industrien, luftfart, det er over halvparten av våre klimautslipp, og det er over halvparten av sektorkutta som er anslått i flertallet, Høyre og SV blant annet, i klimameldingen av 2007, behandlingen i Stortinget. Sånn at hvis vi da ikke i særlig grad skal bruke virkemiddel ut over kvoter på de over halvparten av utslippet, da er utfordringen på resten formidabel dersom Høyre står bak klimaforliket. Så igjen, går det an å få et svar i tillegg til at dere venter på hvilke konkrete tiltak det er Høyre ser for seg, siden SV og andre partier jo har presentert en rekke tiltak vi mener er viktige. Erna Solberg, vær så god. Høyre har også fremmet forslag i Stortinget her om mange ting. Blant annet foreslo vi sammen med de to andre partiene i opposisjon som var med i klimaforliket, at vi tidligere skulle ta ut de lavt hengende fruktene, som vi kaller det, altså de tingene som er samfunnsøkonomisk lønnsomme, og begynne å gjøre noe med det før selve klimakurplanen kom, fordi vi kunne få til omstillinger og endringer raskere. Så har vi vært for grønne sertifikater hele tiden, ikke sånn som regjeringen. Først fjerner de, og så henter de tilbake igjen. Vi hadde hatt en helt annen situasjon på grønne sertifikater i dag hvis vi i 2006-2007 hadde vedtatt de grønne sertifikatene, sånn som planen var, i stedet for å ha 5 års pause, fordi at regjeringen ikke aksepterte den løsningen som var der, og 5 år senere aksepterer nesten akkurat den samme løsningen. I tillegg har vi foreslått blant annet bedre ordninger for å fase ut oljekjeler i Norge. Så vi har en rekke forslag, og et helt forslag som har vært behandlet i Stortinget,
om endringer i hele bygningsforskriftene og altså i sertifiseringsordningen rundt bygg, for å sikre at det offentlige bare bygger såkalte A- og B-bygg i fremtiden. Neste replikant representanten Trygve Slagsvold Vedum. Vedum, vær så god. Mener representanten Solberg at avtaler inngått mellom staten og næring bør holdes? Erna Solberg, vær så god. Takk. Jeg mener at avtaler inngått mellom staten og næringer bør holdes, men jeg mener også at landbruksavtalen i dag ikke lenger kan oppfattes som en avtale som kan binde Stortinget for evig og alltid. Vi nødt til, og vi ønsker en annen måte å behandle den på. Vi ønsker primært at landbruksavtalen går parallelt med statsbudsjettet, fordi dette så store overføringer over statsbudsjettet til en enkelt næring, at det må være mulig også for partiene på Stortinget å ha et ansvar for og en mulighet til å påvirke sammensetningen av de subsidiene som gir til landbruksnæringen. Trygve Slagsvold Vedum, vær så god. Det var interessant å merke seg at representanten Solberg mener at avtaler bør holdes, og at representanten selv løfter fram en næring der det ikke bør holdes, og det landbruket. Og det overrasker meg at det som pleier å være et ansvarlig og anstendig parti går bort ifra en framforhandlet avtale, ønsker å kutte 1,7 milliarder kroner som vil ha virkning fra 1. januar. De signaliserer at de ønsker å kutte i 12 i sitt budsjett og i andre innstillinger her på Stortinget. Det kommer til å ramme en vesentlig og tung næring med over ca. 100 000 sysselsatte, en omsetning på 120 milliarder kroner. Det klokt i en tid der det så mye uro å endre spillereglene for en så stor og tung næring over natta? Erna Solberg, vær så god. Ja, jeg mener at det riktig i dag både å gjøre tiltak som gjør at landbruksnæringen kan bruke ressursene sine bedre. Derfor har vi en rekke forslag som går på forenklinger overfor landbruksnæringen. Vi har en rekke forslag som går på å styrke eiendomsretten, på å kunne bruke utmarken, blant annet innenfor de tiltakene vi har for plan- og bygningsloven og andre endringer. I tillegg det sånn at det bare én næring som har den typen avtale som landbruksnæringen har, altså det landbruk og reindrift som har den typen avtaler, som da store deler av inntektsgrunnlaget skal finansieres over statsbudsjettet, men det gjøres utenom behandlingen av statsbudsjettet, og det fremforhandles altså store overføringer. Jeg tror ikke det bærekraftig i lange løp, at vi skal frikoble det fra de andre typen prioriteringer og se på det. Jeg mener at de endringene vi gjør levelige. Det vil være større frihetsgrad med Høyres landbrukspolitikk. Det betyr at flere bønder vil kunne leve av inntektene sine i fremtiden. Og så mener jeg altså at landbrukssystemet sånn som det i dag, det trenger en viss revisjon.